Hei. Hvordan er det egentlig å sitte i isolasjon sammen med to små barn, to voksne i en liten leilighet? Ja, det er ikke så krise. Skal dere få se litt hvordan vi har hatt det? Og snurrer vi fint. Jeg har vært og hentet hurtigtester. 30 tester har vi her nå. Her er synderen, som alltid blir smittet andre gangen. Runde nummer to med covid. Det er fordi du har dårlig immunforsvar. Nei, jeg blir jo ikke syk av det. Ja, men du tar jo det til deg, det viruset. Ja, men det gjør man jo alltid. Det gjør ikke jeg. Nei. Gutta boys, hva er det som har skjedd nå? Hvorfor er vi hjemme? Fordi mamma har korona. Jeg kan ikke besøke noen med korona til mamma er borte. Det er sant. Husker du hva det heter, det som vi er i nå, nå som mamma har korona? Karantene. Ja, vi er i karantene nå. Og vi kan ikke besøke noen, ikke til og med naboene. Nei, ikke bestemor og vei engang. Vi må bare være hjemme og ikke dra på lekeplassen. Sant. Det blir kjedelig, eller så langt? Vi må bare dra på lekeplassen når noen har dratt hjem, ikke sant? Vi kan ikke dra på lekeplassen det hele tatt. Vi kan bare være i hagen. Det blir kjedelig så mange dager, eller? Ja. Jeg tror vi må prøve å finne... Vi må bare være i hagen. Jeg tror det er noe... Vi må legge noen planer. Vi må ha mye å gjøre, tror jeg, så vi ikke kjeder oss så mye. Enig? Jeg må jo lage noe gøy som jeg liker. Ja, vi må finne på noe. Og mamma spurte meg at jeg lyste å bakke boller, og det var det jeg lyste. Hadde du det? Ja. Ja. Men vi må hamburger først, før vi bager boller. Hamburger først? Mhm. Ja. Husker mamma hadde korona på Halloween? Ja. Da måtte hun være hjemme, og vi måtte være hjemme. Jeg vet det, det er jo 1,5 år siden eller noe sånt. Men... Og så nå har mamma fått korona igjen. Så ja. Nå fikk vi beskjeden i dag at Katrine er smittet, mamma er smittet. Så nå er det karantentid. Ja, og da får jeg ikke dra på lekeplasset. Nope. Så vi får se hvordan det er å være i karantene nå i minst 11 dager. Fire stykker hjemme. Hvis jeg er tom for is på helgen, så kan vi ikke kjøpe mer is. Nei. Så vi får se hvordan det blir. Fire stykk, to voksen, to barn inne her. 11 dager. Hva synes du, Erlander? Er det dumt med karantene? Ja. Det er kjedelig. Hæ? Kjedelig dag. Ja. Ok, da er vi litt inn i karantenen her. Vi er sånn cirka 5 timer inn av 11 dager, så det begynner å nærme seg. Vi har kommet godt i gang, synes jeg. Synes ikke det er dårlig? Hæ? Det er ikke dårlig det. Det er ikke dårlig det. Nei. Hvordan synes du karantene har gått hittil? 5 timer? Er det foreløpig greit i karantene? Flott. For et rot! I tillegg så har vi tatt... Begge gutta har tatt koronatest. Og den var negativ på begge to. Så det var jo bra. Ja, vinker du og si ha det. Skal du vinke til kameraet, Lander, og si ha det! Nei, skal vi ta en test av denne, Kati? Jeg har jo kjøpt et lite parti på 12 bokser fra Tights nå. Så da har vi kjøpt blant annet en oransje, hvit har vi, grønn, rød og lilla. Det er grevens tid, eller hva det heter. God lyden. Det lukter orange. Og det er sikkert godt. Det liker sikkert jeg. Hva er dommen? Ikke den beste, men den var god. Den smakte litt som Fanta. Litt mørk Fanta. Hvis jeg ikke får holdt til sånn mørk sjokolade og lys sjokolade, så var det Fanta som vanlig lys sjokolade, og dette er liksom den mørk sjokoladen. Mer grovere orange smak enn Fanta. Godt, men ikke den beste.
Skuffende farge. Åja, på den, ja. Forventet at den skal være gul. Men tror du noen av de er det, egentlig? Alle er sikkert samme farger. Ja, de er det. Jeg ser den beste nå! Jeg synes jeg er den beste jeg har smakt. Er det den beste hittil? Ja. Den, men jeg skjønner hva det er. Vespa? Ja, kom og se! Der er Vespa! Kult! Den her var jo bedre enn Fanta. Ja, synes du? Ja, jeg synes den var god. Den var syk god. Den er den beste energidrikken jeg har dritt. Sunburst flavor. Men jeg skjønner hva du mener med sånn grovere Fanta, for det var liksom sånn litt strammere Fanta-smak. Ja. I morgen. Vi kan kjøre en ny test i morgen. Det er ikke akkurat sånn vi har dårlig tid. Da skal vi drikke den da. Hvordan går det, gutta boys? Det er ikke rotet. Kom hit. Det er ikke rotet her i det hele tatt, heldigvis. Nei. Jeg har fått matlevering på døra. Så, det er faktisk en av de behagelige tingene med å være i karantene. Det er at man faktisk slipper å handle, og det er faktisk litt deilig. Dag 2 i karantene. Er det gøy? Nå er det på tide med en økt. Altså, en ting er i hvert fall at vi er superheldige som kan trene i koronagymmet vårt og i tillegg få litt miljøskifte. Altså, hvor digg. Nå er jeg sliten. Jeg merker at pulsen min gikk opp mye fortere, men altså, jeg vet ikke om det er fordi koronaen holdt opp å si, men det er nok fordi jeg er forkjølet da, som det hadde sikkert vært ille uansett om jeg hadde vært forkjølet. Men jeg tror i hvert fall rolige styrkeøkter er det som må til. Litt mat på gang her nå. Det er dagens tredje da. Candy flavor. Er det den heter? Candy punch flavor. Skål. Den var kjempegod. Ojana! Lur til deg. Ojana! Nei, ikke takk for den. Tok nytt koronatest i dag, negativ. Anser meg selv som immun på dette tidspunktet her nå. Nei, du får ikke sånn! Får ikke sånn! Voksendrikk. Den er helt seriøst. Den er grei nok. Men den er litt kalmende rar. Jeg vil ikke kjøpe den som første pri. Dag 2 foreløpig vært greit. Jeg tror gutta begynner å synes det er litt tungt. Eller hva? Du har masse sånn på nesa til, du. Da har vi kommet til litt pedikyr i karantenetiden her. Blå yndlingsfargen. Pappa skal ikke ha. Lukas, pappa skal vel ikke ha. Du skal ha. Da. I morgen skal vi ha et nytt prosjekt. Da skal vi flytte rom, så Leander og Lukas har litt større rom. De skal få rommet vårt i morgen, så skal vi flytte senga vår inn her. De får litt større plass å leke på. Vi rakk akkurat å flytte over TV-en fra rommet vårt til dette rommet i går, så vi får flytte den tilbake, så Lukas får TV på rommet fortsatt. Skal du si natta til vloggen? Natta, promp! Nei! Dag 3 i karantene! Ja! Grys! Ja!
Lukas, hvem dag er det i dag? Helga. Ja, det er fredag. Da får jeg godteri og is. Ja. Og Pepsi. Du fikk på nytt. Har du bygd den? Det er godt vi har litt aktiviteter å finne på her inne. Ja. Touch on nights when I'm hollow. I know you crossed the bridge that I can't follow. Since the love that you left is all that I get, I want you to know that if I can't be close to you, I'll settle for the ghost of you. I miss you more. Alt som har vært på soverommet. Så da er det dårlig med plass igjen her. Her er det vaskingen på rommet. Her. Da skal de tingene flyttes inn på det rommet her. Og de tingene her skal flyttes her, så gutta får litt større rom å leke på og være på. Så får vi ta det rommet her. Så kan vi bryr oss ikke om det er litt lite. Work in progress. Det er et kaos her. Men begynner å komme seg. Fått opp en seng her. Og Even har holdt på å demontere og montere senga nå i 3 timer. Litt mer jobb enn vi trodde. For vi fikk den ikke inn døra her. Ja, drit. Ja, drit. Tenk om det ikke hadde vært en så handy mann i hus. Nei, men faen, hvor mange ganger skal du si det der? Jeg har flyttet hele senga, og jeg har gjort alt sånn. Hvorfor skal... Nei, men hvorfor... Jo, jeg er bare tungt. Hvorfor skal du alltid ha så mye creds? Og du må si det så mange ganger. Det har du dårlig selvtillit. Ja, hva er det, Lander? Hva er det dere driver med? Hæ? Driver dere og tuller? Driver dere og tuller? Å, du har kontroll på den. Takk. Hva synes du er ny i rommet til mamma og pappa? Bra. Bra? Bare få ned litt sånn her ting igjen. På veggene og sånn. Synga til andre her. And if you can't be next to me, your memory is ecstasy. I miss you more than life. Young blood thinks there's always tomorrow. Time can't be borrowed. I'd leave it all behind if I could follow. Since the love that you left is all that I get, I want you to know that if I can't be close to you, I'll settle for the ghost of you. I miss you more than. Fanboy nummer 1. Det står jo tics på TV-en jo. Litt dansing. Å, har du fått hatt da nå? Pappa? Ja? Nå kan jeg... nå kan mamma komme! Heise! Nå kan pappa komme!
alle sammen komme. Perfekt. Pause. Må jeg komme inn for skindans? Leander. Da kan alle sammen komme inn for sine danser. God morgen. Nå er det dag Gud vet av denne karantenen. Quarantine? Dagens Friday er en hvit en. Frost heter den. Den smaker noe sånn sitron-lime-typ. Veldig, veldig god. Og så synes du det går. Nå er det seks dager eventuelt til vi er ferdige i denne karantenen og kan gjøre litt mer hva vi vil. Det har egentlig gått overraskende greit. Ikke vært mye krangling, hverken blant gutta eller noen av oss. Så heldige som vi er. Jeg tror også Katja har filmende klipp her oppe og sikkert vist den i sted. Eller tidligere videoen. Men uansett, jeg vil si det, vi er veldig heldige og har pappa har ordnet en container, israelsk container, som vi har fått lov til å gjøre det vi vil med, egentlig. Så vi har lagt gulv, malt vegger, malt tak, satt opp ganske mye forskjellig, egentlig. Så har Svens tatt og snekket det sammen, den trekanten her, Illuminati Confirmed, til å henge vektskive på. Og en vanlig barbell her. Så har vi skiver på en rundt 100 kilo. Så det er fint på håret, vet du. Så vi har egentlig mye vi kan få gjort her, altså. Så ja, vi er fornøyde med det. Pull-up. Og en benk som jeg fikk kjøpt på jobben. Så har vi noen kilo her. Så det er det er jævlig kjekt når du er i karantene, for eksempel, og du får trent her, eller dager der du ikke har tid til å reise på senteret, kanskje. Må bare ta en kjapp økt, så er det lett å bare gå opp her, og ta en økt i konteineren her. Nå nærmer karantenetida seg slutt. Nå kommer noen nye regler og greier, natt til i morgen. At er du nærkontakt, så kan du teste deg hver dag med hjemmetest. Så er du på det basically ute da, hvis du er negativ. Så det ble ikke sånn alt for lenge, egentlig. Og det har egentlig vært jævlig overleid, faktisk. Vi har fått masse tid sammen, familien. Det har ikke vært noe vi har skullet, så vi har egentlig bare vært hjemme og koset oss, finnet på mye, hatt mye prosjekter gående inne og ute, egentlig. Så det har egentlig gått veldig fint. Det gjorde det siste gang vi var i karantene for ett år siden. Da hadde Katti covid også. Men Svens er immun, så han kan jo tross alt ikke få covid. Så det er jo rimelig greit. Nei, så det har egentlig vært bra. Vi har egentlig bare kost oss. Fått masse tid med gutta og finne på masse. Svens er immun, så han kan jo tross alt ikke få covid. Så det er jo rimelig greit. Ok, nå er det litt testing på gang. Far begynner å bli litt forkjølet. Forkjølet. Så nå gjør jeg testing. Jeg er så forkjølet at jeg er immun.
Hei igjen. Nå skal vi reise og ta en test. PCR-test av gutta boys. Så får vi se hvor fint det går. Gleder deg til å ta koronatest? Nei. Det går så fint. Og hva, vi har premie også da? Lego? Det er ikke sikkert alle for Lego som tar koronatest, tror du det? Tror ikke det. Nå er det snart vår tur. Dette går veldig bra. Skal jeg bare ta i nesa di, eller vil du ta litt i munnen også? Skal du ha i munnen, eller bare nesa? Hvis du baker opp litt, så tar jeg litt i munnen, litt og så munnen. Litt i nesa bare. Lukas, nå er vi ferdig å teste oss. Grøte. Ja, hvordan har det gått, Lukas? Bra. Det går bra? Ikke ta den i munnen. Men kan det korona? Det får vi svar på kanskje i morgen. Hvordan synes du det var å bli testet? Det gikk litt i grann. Det gikk faktisk litt i grann bra. Du skrek veldig da. Ja. Men du begynte å skrike før hun tok den inn da. Ja. Få vise premiene dine på kamera da. Hæ? Lukas har vært så flink, og han fikk 2 premier. Se! Oi, jeg får jo ikke fokus sånn, ja. Og Leander også, litt tårer, men det gikk kjempebra å stoppe og gråte med en gang. Og Leander, hvor er premien din da? Nå er vi veldig snart ferdig med karantenen vår. Bare en... Nei. En dag igjen. Tre dager igjen. Jeg tenkte tre. Du har jo ikke hatt korona. Nei. Du var negativ. Leander var positiv, så Leander har hatt, eller har covid. Sammen med meg og Katrine. Så det er vi som har hatt det. Rett og slett. Ja. Nå tenkte jeg vi skulle bare avslutte videoen her egentlig. Den ble ganske lang. Ja. Hvordan har det vært i karantene, Lukas? Det går bra, men jeg har jo masse gøye ting med Leander. Jeg sier ingenting. Det har vært masse gøy med Leander. Hvor har den blød, altså? Den? Ja. Det er en mikrofon. Jeg har fått en ny mic på kamera. Vil du si ha det til videoen? Ha det! Du er strå, og det er veldig lille løte. Da rister jeg litt på rumpa. Ok. Sier du å ha det? Kan du vinke? Snakkus!